Har du tänkt på någonting lite tidigare som jag trodde jag skulle framme här, men så satt jag igår kanske jag tänkte bit lite på lite in på Salme 23 och så tänkte jag det kan jag inte, men så var det idag så skulle in och så nå och så vart jag stoppade för Salme 23 igen. Men jeg tenkte jo det, salme 23 er jo ikke en salme du taler over, det er jo bare en salme du leser egentlig, og trøster deg til. Men så satt jeg meg og leste den litt, og så åpnet det seg, og så stoppet det meg. Så ble det sånn at jeg skal lese litt derfra i kveld. Så den er jo bare 6 vers, så vi tar med oss hele salmen. Jesu navn. En salme av David. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt. For du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg like for mine fienders øyne. Du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. La oss be. Kjære Jesus Kristus, det var ditt ord, Hellige Ånd, i sannheten, ditt ord er sannhet, og kom til oss alle og lukk nå opp vårt hjertets øye, så vi kan se hvor rik vi er i deg. Hva vi eier i deg, og hva vi eier i din rettferdighet her og nå, her hvor vi sitter, her hvor jeg står. For la oss få se inn i ditt fullbrakte og fullkomne evangelium, Jesus. Det er trangt å be deg om. I ditt navn, for ditt navns skyld. Amen. Salme 23 er jo en kjær salme for oss, for mange av oss, men jeg tror aldri jeg har talt over den. Sikkert sitert den, mange taler om den. Men det var litt sterkt for meg. En salme av David. Ofte så er jo når du leser om David, så i hvert fall i salmenes bok så er det av og til at du møter Jesu hjertelag. Salme 22 er jo i alle fall kjempeeksempel på det da. Så det kan ofte være at du kan være Jesu bønne du møter i Davids salmen. Men akkurat her så slår det meg når det står en salme av David. Så er det David som han vil kjenne med hans ikke så gode sida. Det er en horkar, det er en morder. Og det er bakgrunnen når jeg leser den salmen, at det her er skrevet av en som Bibelen forteller oss mye grovt om, mye stygt om. En som er av det. Det er en salme av en som virkelig trenger Jesus. Så står det her: Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Jeg vet ikke hva du tenker på når du hører hyrde, hva som slår deg da, men det slo meg i dag. Det er mange fine ting du kan si om en hyrde, men det som slo meg, det er at en hyrde, han setter sitt liv som garanti for at flokken skal ha det bra. Fra gammelt om. En som setter livet sitt til for at dem han passer på skal ha det bra. For at dem ikke skal, at det ikke skal være noe fare rundt dem, at det ikke skal være noe som kan ta dem. Herren er min hyrde. Han har satt sitt med sitt liv garanti. Han står som garantist
For at jeg åndelig sett skal det bra. Herren er min hyrde, det mangler meg ingenting. Hyrden, han skal passe på at flokken er trygg, alltid trygg. Han skal passe på at flokken alltid har nok føde. Han skal passe på at flokken alltid er på rett vei. Herren er min hyrde. En annen ting som Bibelen forteller om Jesus som den gode hyrde fra Johannes 10. Når det står i slutten av Johannes 10 om dem som skal få være i Guds hånd og bli bevart i Guds hånd. Ingen kan røve dem ut. Ingenting kan røve dem ut av hans hånd. Herren er min hyrde, det mangler meg ingenting. Hva trenger du? Jeg vet ikke om du har tenkt mye på det, men hva er det du trenger? Og så kan vi snakke mye og mangt om mange ting en trenger, og mye som sikkert høres fint ut og ikke så fint, og noe som høres fromt ut. Men sannheten er det. Og det sier i 1. Johannes kapittel 5, at hvis du eier Jesus, så eier du alt. Har du sønnen, har du livet. Har du ikke sønnen, da har du ikke livet engang. Du eier ingenting. Paulus sier i Efeserbrevet at eier du Kristus, da eier du all åndelig velsignelse du kan eie. Men det er en ting som er blitt stort for meg. For Paulus skriver i Rombrevet, det 8. kapittel, så skriver han om hvis Herren er for meg, hvem kan da være imot meg? Jeg vet ikke om du har stoppet for det, men det ble forklart med et sitat av Øyvind Andersen, og da forsto jeg det egentlig utrolig godt, for han hadde snudd på det. Han hadde snudd på det, så hadde han sagt, hvis Gud er mot meg, hva kan da være for meg? Jeg vet ikke om du tenker på, eller hvordan du ser det, men det ble så tydelig for meg. Hvis du har Gud, ja, hva har du da? Ja, hvis du ikke har Gud da, hva mangler du da? Hvis Gud er mot deg. Du kan komme med hva du komme vil. Det hjelper ingenting. Det kan se fromt ut, det kan høres fromt ut, det kan virke fromt. Men det fører deg fortapelsen uansett hvis Gud er mot deg. Ja, men hvis Gud er for deg da, ja, da kan du komme med det du vil da og den andre veien. Hvem som vil kan komme og prøve å skremme deg. Det hjelper ingenting, for Gud er for deg. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Hvordan dag er den dagen du virkelig vil se det? Det kommer en dag der jeg og du er nødt til å sitere noen vers, ikke fordi at vi skal sitere dem, men fordi at det er den kristnes hjertespråk på dommens dag. For hvis du har lest i Matteus 25, lammet som dommer, så står det at når Jesus sier til dem, kom inn til meg dere som, og så er det ene etter det andre av gode ting de har gjort. Og så hører du når de sier, når gjorde vi det? Når gjorde vi det? Det har de ikke gjort. Men de har fått lov til å eie hele oppfyllelsen av loven i Kristus. Derfor så vil de bli tiltalt av Kristus selv, som om de har levd syndefritt. Den dagen Gud står og sier til meg, når Arnfinn kom inn av Guds rike, du som aldri gjort urett, bare har gjort godt, ja, når gjorde jeg det? Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Det mangler meg ingenting. Jeg er ikke så glad jeg er norsklærer, ikke for at jeg er så utrolig god norsklærer, men jeg har fått det faget.
Men egentlig så synes jeg det fint når det står intet, for ingenting, det blir, da skjønner vi ikke helt fylden av det som står. Det mangler meg ingenting. Det mangler meg intet. Det ikke bare noen ting jeg ikke mangler. Det mangler meg intet. Gud, Herren, min hyrde, han har tatt ansvar for å frelse meg, for å frelse deg, for å lede deg, for å passe på deg, for å bevare deg. Han som er skaper av himmel og jord. Hva mer trenger du når du har Herren som hyrde? Han lar meg ligge i grønne enger, han leder meg til hvilens vann. Her så jeg noen ting som jeg ikke har stoppet meg før. Altså, flokken, det her er jo, det er snakk om en hyrde, det er snakk om en saueflokk. Det er snakk om et område i et ørkenområde. Der det ikke er så fryktelig mye mat, der det ikke er så fryktelig mye å få. Men Herren leder flokken til en plass der de skal få lov til å ligge. Det vil si at de skal få lov til å hvile. De skal få lov til å slappe av og hvile. Midt i maten. Altså, de skal få lov til å hvile den plassen der alt de trenger for liv finnes. Og så så jeg en ting. Og det har ikke skjedd før. Det skal du høre. Det står, han lar meg ligge. Det er Guds vilje at du ikke skal komme lengre enn at du skal leve og bo i og ved og av nåden. Har du tenkt på det? Han lar meg ligge. Det er dit Gud vil at du skal. Det er dit Gud vil at du skal være. Han vil ikke at du skal komme lenger. Det finnes en røst, først og fremst fra ditt eget hjerte, som vil at du skal lenger. Gud lar deg ligge i grønne enger. Du skal få hvile der alt du trenger er å få. Han leder meg til hvilens vann. Han leder meg til hvilens vann. Og så ifra Jesaja så står det der, kom dere som tørste og drikk av vannene. Du som tørste, du som trenger vann, kom, og så leder Jesus deg til hvilens vann. Og det er et vann i overflod. Det er et vann som er der, og som ligger der. Som du kan få både drikke av. Og det vannet, det forklares i Nyttestamentet, det er Jesus selv. Hans nåde. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. Han fornyer min sjel. Ja, hvorfor fornyer Gud min sjel? For det første så skal du legge merke til at han fornyer min sjel. Men hvorfor gjør han det? Jo, det gjør han fordi at din sjel, den bruser i ditt hjerte. Den bruser over av hor, av begjær, av løgn, bedrag, men mest av alle ting, av egenrettferdighet. Ditt hjerte vil frelse seg selv. Om det være så ved bønneliv, eller bibellesning, eller all slags fromhet, eller å piske seg selv, eller hva det nå enn er. Du prøver å frelse deg, bevare deg selv. Men det står her, han fornyer min sjel. Den sjelen som bruser. Hvorfor? Jo, fordi det trengs. Det var en som sa det, og det er utrolig godt sagt. Jeg snakket med en i sommer.
Han orket ikke å gå og høre på lovisk forkynnelse, sånn. Fordi at han hadde et hjerte som forkynte han så mye loviskhet fra før. Så det trengte han ikke å få mer. Det hadde han nok av hjemme. Men han trengte å få komme på møte og få høre evangeliet. Han fornyer min sjel. Hvordan blir din sjel fornyet? Hvordan får du festet ditt blikk på Jesus? Jo, det står jo her. Han fører meg på rettferdighetsstia. Han leder meg inn til Jesus. På en sti, på en vei. Som er Jesus selv. Dit blir du ledet. Dit blir du ført. Midt i den sjelen som bruser og som river ditt inne. Han fornyer min sjel. Jo, det må fornyes. Med fornyes her så mener det at du må få et nytt syn på Kristus i evangeliet. Hvorfor? Jo, fordi at du bærer på et hjerte som har så lyst å bevare seg selv. Som har så lyst å gå med en rettferdighetsdrakt, egen rettferdighetsdrakt, som du kan møte Gud med. Det er mange ting som er vondt, men for meg, nå det som er mest vondt, det er at den må bli fullstendig frelst og bevart av nåde. Jeg vet ikke hvordan det er for deg, men sånn er for min del. En ting som er ganske rart, det er at når du feller, når du sliter med noen ting og feller ut i noen ting, for ente gang, eller det ikke er blitt bedre, så blir jeg så skuffet. Jeg vet ikke hvordan det er med deg. Men jeg blir skuffet, og vet du hvorfor jeg blir skuffet? Jo, fordi jeg forventer noen ting av meg selv som Gud ikke forventer av meg. Jeg forventer at jeg skal bli bedre. Så blir jeg skuffet når jeg ikke blir bedre. Men det var aldri Guds mening at du skulle bli bedre, men det var meningen at du skulle bli ført på rettferdighetstida. Inn til Kristus. Gud godtok det offer Kristus brakte. Vi tror at det er vi som skulle bli fornøyd med alle ting og med kristendommen og sånn, men det som var viktig, det var at Gud var fornøyd med det offer Jesus brakte. Det er hans offer som er min rettferdighetsgrunn. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. I dag så Bibelen min hadde krøllet seg på en side. Når jeg skulle sette meg og forberede meg. Og da endte jeg opp med å bare lese litt på den siden. Da så jeg en ting som aldri har skjedd før. Nå skal du høre. Det var nytt for meg. Det var sikkert ikke nytt for dere, men det var stort for min del. Men når Benjamin blir født, så står det jo sånn at fra 1. Mosebok 35, vers 16, så brøt de opp fra Betel, og da det enda var et stykke vei til Efrat, fødte Rakel. Hun hadde en hard fødsel. Under den harde fødselen sa jordmoren til henne, frykt ikke, for også denne gangen får du en sønn. Og det skjedde i det hennes sjel dro bort, for hun måtte dø. Da kalte hun ham Benoni. Det betyr min smertes sønn. Men hans far kalte ham Benjamin. Og det betyr lykkens sønn. Så døde Rakel. Og hun ble begravet på veien til Efrat, det er Betlehem. Rakel dør i det Benjamin ble født. Det står her, jeg vet ikke, det hadde ikke skjedd før. Og det skjedde i det hennes sjel dro bort, for hun måtte dø. Da kalte hun ham Benoni. Det hadde aldri skjedd før. Men Rakel måtte dø. Og så fødes det en sønn. Og Rakel kaller han min smertesønn, og faren og Jakob kaller han lykkens sønn. Og så slår det meg. For at jeg
og du skulle kunne bli født på nytt, så var det en som måtte dø. Og så står det her en far, og så får han Benjamin, så kaller han lykkens sønn. Og så gleder han seg over sin sønn. Det kostet han, hans hustru. Og så står det i Jesaja at det behaget Herren å knuse ham. Det kostet Gud sin egen sønn for at du skulle bli født på ny. For at du skulle bli frelst. Lykkens sønn. Han fører oss på rettferdighetstida for sitt navns skyld. Fordi han har en så uendelig kjærlighet og glede i meg og deg, og det forstår vi ikke hvorfor, for det ikke noe grunn til hvorfor. Men han har det, og han har så sterk en kjærlighet til meg og deg, at det behager Gud å knuse Kristus, for at du skulle bli frelst. Lykkens sønn. Jeg har aldri sett det før. Han fører meg på rettferdighetsstier, for sitt navns skyld. Det er ikke for deg du fortjener det. Ikke det hele tatt. Men det er fordi at han elsker meg og deg. Og hvorfor? Jeg tror ikke du får svar på det i evigheten heller. Men jeg kan ikke forstå at grunnen er noe annet enn at Gud er Gud. Og han er kjærlighet. Han har ingen grunn til å elske oss. Men han gjør det. Så høyt at Jesus måtte dø for at vi skulle bli frelst. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt. For du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Livet er en dødsskyggens dal. Det er legemliv liv her nede, og det kan flere av oss bevitne. Det er godt, en er glad i livet, og når det er sommer og en får norske jordbær med fløte med litt sukker på, så kjenner en at det er utrolig godt å leve. Det skal ærlig innrømme, men jamt over så er det mye dødsskygge over livet, selv om vi elsker livet. Men om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke for vondt, og så sier han, for du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Gud er fortsatt med i smerten, i det onde. Og da er det tilbake til det vi var inne på i stav. Hvem kan da være imot? Hva kan da være imot? Men så står det her, og det slo meg litt. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Og staven, den er grei, den er til trøst, det forstår han jo, fordi at å se en hyrdes stav, det er jo et symbol på at noe som leder, noe som beskytter, noe som passer på, som går foran. Og det kan jeg forstå at det er trøst i. Men kjeppen? Hva er kjeppen til? Jo, den er jo for å slå. Ja, hvem er det den skal slå? Jo, det er jo for å slå foran. Og hvorfor i all verden er det en trøst? Og hvorfor i all verden må hyrden slå foran? Jo, det er av den enkle grunnen at ingen skal bli liggende etter og komme bort. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggen dal, så frykter jeg ikke for ondt, for du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Dødsskyggen og smerten og det onde, Gud har tillatt det. Han leder. Han leder, og av og til er måten å lede på det at han slår. Og kjeppen, den kan være trøstefull å slå og se når du ser den på litt avstand. Kanskje ikke akkurat i det øyeblikket den slår deg. Men når du ser på avstand, at det var den som gjorde at du ikke havna bak. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men folk har spurt meg etter at Lillian flyttet, så har folk spurt meg at,
om ikke det her med Gud har vært vanskelig. Om ikke det, hvorfor ikke jeg forlatt Gud? Når ting så har vært så tøft. Men for meg så har det vært helt motsatt. At aldri har Guds ord vært så virkelig som nå. Eller som da. Hvis ikke Gud kunne berge meg, så var det ingenting som kunne. Og når du står der i salme 2021, og når du står der, og den har så sunget og kunnet mange ganger, men aldri stått foran et så høyt fjell, noen gang i livet. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene, hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren. Og hvis ikke han kan hjelpe meg her, så går det ikke. Og så aldri har Guds ord vært så nødvendig, og så levende, og så virkelig, som når han hatt det tungt, og hatt det mørkt. Kanskje ikke så enkelt å se der og da, men jeg kan se det litt på avstand. At kjeppen er til trøst. Den slår, men det er for at den ikke skal bli liggende etter. Gud leder, og han leder hjem. Du dekker bord for meg like for mine fienders øyne. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger flyter over. Det var et ord jeg satt og tenkte litt på. Forstod det ikke helt, og hva betyr det? Jeg skal ikke si at jeg helt skjønner det, men det er en ting som stopper meg. Og det er, du dekker bord for meg like for mine fienders øyne. Trellen og synderen, de sitter, både trellen og sønnen, sitter på samme møte. Og det sitter en synder der, og skal få trøste seg til evangeliet. Og så sitter en trell, og er nødt til å se på at en som absolutt ikke fortjener å komme til himmelen, han fortjener det mye mindre enn han selv i alle fall, skal sitte der og sitte til bords med kongen og få del i det himmelske brød. Du dekker bord for meg like for mine fienders øyne. Jeg snakket litt med min gamle fader i går om Lukas 15, om den fortapte sønn. Og de her to brødrene, som der han ene, den fortapte sønn, kommer hjem og får komme og sitte til bords. Og så kommer broren, og så er han forarget. Han hadde fortjent det mye mer. Og så spør jo faderen, da, er det sånn? Er det sånn vi kristne er? Liksom, er det det er det et bilde på? At vi grynter på nasen når en synde for få komme og høre evangeliet og trøste seg til evangeliet. Og så har vi lyst til å si, nei, det kan det ikke være, men jo, det tror jeg faktisk det. I hvert fall hvis det er en som har syndet mot deg. Eller en som har syndet igjen, og igjen, og igjen, og vi vet om det. Skal han enda en gang få komme og sette seg her, og få ta imot Herrens nåde. Jeg tror ikke vi er større. Nei, i alle fall ikke. Men når du får møte deg selv, og hvem du egentlig er, så vet du at du har ikke noen håp du heller. Og det er redningen. Du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Hvordan salve er det du blir salvet med? Jo, det står i Høysangen i første kapittelet at mitt navn en utgitt salve. Salve, det som renser. Det som renser sårene. Det som leger. Det som gjør det rent. Mitt navn, sier det er jo Jesus, billedlig da. Mitt navn en utgitt salve. Altså forseglingen på salven er brutt, den er utgitt, den flyt. Og så står det her, du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Det er ikke sånn at det bare er litt når Jesus kommer med sin nåde, med sin frelse. Det er ikke bare sånn at det er litt, og du skal få del i litt, men det er overflod. Det flyter over. Og så tenker jeg på det med denne oljen. Så ekte og så reell og så tett inntil deg ligger
din rettferdighetsdrakt i Guds øyne. Som den her oljen. Du er jo egentlig like, du er like skitten og like syndig, og det er ikke forskjell på det hele tatt på innsida. Men den er dekt inntil huden. I overflod av Jesu nåde. Du får ikke litt. Du får i overflod. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. Miskunnhet. Godhet er et ord vi forstår. Miskunnhet er et litt rart ord. Miskunnhet eller miskunnskap. Det er en kunnskap Gud velger å se i miss på, eller en kunnskap Gud velger å glemme. Og velger å se bort ifra. Han velger å se i miskunnhet. Han vet egentlig om det, men han velger å se bort ifra det. Miskunnskap, miskunnhet. Og så står det en ting, og det har jeg ikke lest før, selv om jeg har lest det mange ganger, men det stopper meg. Bare godhet og miskunnhet, eller miskunnskap, skal etterjage meg alle mitt livs dager. Alle dagene av livet mitt så skal Gud etterjage meg med den kunnskapen at han glemmer det han vet om meg. Han ser bort ifra det han vet om meg. Og hvorfor er det så viktig å legge merke til når det står alle mitt livs dager? Jo, det betyr to ting. Og det ene er det at du trenger det hver dag resten av ditt liv. Hvis ikke går du fortapt. Hvis Gud skal begynne å se på deg noen annen måte enn i nåde, enn i miskunnhet. Du trenger det hver dag resten av ditt liv. For du blir aldri bedre. Betyr det. Det blir ikke forandring. Og det andre, det betyr, det er det som står, det at du har det hver dag resten av ditt liv. Og Gud vet hvordan dager som ligger foran. Og det stopper meg. Gud vet hva som kommer. Og han lover deg at han skal etterjage deg med miskunnhet. På tross av det. Det siste setningen som står som avslutning på salme 23. Når David skriver det, så smiler han. Et takknemlig og ydmykt. Selv om han vet det på tross av, så er det et trygt smil. Og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. Hvorfor? Jo, fordi at Gud skal etterjage meg med sin miskunnhet. Hele mitt liv. Så skal jeg få bo i Herrens hus gjennom lange tider. Herren er min hyrde. Han leder meg helt hjem til seg. Og der skal vi være sammen til evig tid. Takk og lov. Kjære Jesus Kristus, det har drømt å takke deg for. Vi forstår det ikke. Men du har tenkt å springe etter oss med miskunnhet resten av vårt liv. Vi forstår ikke hvor mye vi trenger det hver eneste dag. Men vi får det hver dag. Vi skal få stå i nåden. Og du forunderlige Gud. Takk for at det er sånn. For da er det håp. For oss og ensomme. Det er mitt eneste håp. Kjære Jesus, jeg ber for oss som er her at vi må få leve der. Vi må få se det her. Du må fornye vår sjel. Vi må få se det igjen og igjen.
hvem du i sannhet er, og hvordan du i sannhet ser på oss gjennom Jesus. Jeg ber for møtene som jeg skal være, Jesus, at du må velsigne dem med din hellige ånd. På tross av meg og på tross av oss, men på grunn av din uendelige kjærlighet til oss alle. Jeg ber om i ditt navn, også for ditt navns skyld. Amen.